Kåre, det ble ikke kvelden noen av oss trøndere har håpet på. Hvorfor ble det sånn, tror du? Nei, det er litt vanskelig å si noe sånn rett etter det, men jeg synes ikke vi gjør noe stor match. Det gjør vi ikke. Vi åpner bra, og så slår de et par baller inn bak oss og får kontra på oss. Så blir vi litt sånn dårlig rytme i det, og vi blir litt stresset. Og i dag er vi ikke, og spesielt første gang, så er vi ikke, synes ikke jeg vi er gode. Men vi kommer oss inn til pause med 0-0, og det var egentlig greit. Og vi er bedre i andre gang, tar tak i det, og så slipper vi inn et mål på dødball, og da blir det vanskelig. Vi skårer etterpå det, og da har vi egentlig veldig tro på det. Men så slipper vi til kontering etter en dødball til oss, tror jeg, og da det er klart, da er det vanskelig. Da blir det veldig vanskelig, og det over to kamper så synes ikke jeg vi har prestert på det vi ønsker å prestere, og da er vi ikke gode nok til å spille i Europa. Hvor skuffende er det for deg å se at laget ikke klarer å være på da, skikkelig i første gangen? Nei, jeg tror vi blir litt preget, og det, vi er jo ikke så erfarne, og det betyr jo mye og sånn, så vi blir litt sånn stresset av det, og men vi roer det, synes jeg, og vi er bedre i andre gang, men det er jo, vi er jo skuffet over den prestasjonen vi har gjort, og det handler jo om både her og nede der, så over to kamper så har de vært bedre enn oss. Hva gjør du nå for å løfte guttene til søndagen, for det kommer kamp her med en gang faktisk? Ja da, vi tar en fridag i morgen, så får vi nullstilt høvene, og så er det jo forholdsvis artig å spille i Europa, så vi må jo bare gå for å vinne tippeligaen og få muligheten til å spille E-cup neste år også.